Har du noen gang stoppet opp og spurt deg selv om det virkelig er mulig å leve uten frykt, uten indre angst, og med en ro som ingenting kan rikke? Tenk deg å våkne om morgenen uten den konstante bekymringen for fremtiden, uten den gnagende angsten inni deg, og i stedet finne glede i de mest enkle tingene. Et rolig måltid, en samtale med venner eller en stille roen i ditt eget sinn. Dette er ikke bare en fjern fantasi. Dette var drømmen og løftet til den greske filosofen Epikur. Epikur levde mellom 341 og 270 kroner, og etterlot et arv som fortsatt utfordrer våre ideer om hva lykke egentlig er. I motsetning til hva mange tror, forsynte han ikke et liv fylt med overdrivelser eller ukontrollerte gleder. Hans filosofi handlet om noe mye dypere, å søke sjelens ro og eliminere unødvendig smerte. Epikur mente at sann lykke ikke finnes i å samle rikdom, status eller makt, men i å redusere lidelse og dyrke enkle, ekte og varige gleder. Men hvem var denne mannen som våget å foreslå at livet kunne være lett, selv midt i uunngåelige utfordringer? Epikur ble født på Samos, en gresk øy, og utmerket seg tidlig med sin nysgjerrighet. Senere flyttet han til Aten, hvor han grunnla sin egen filosofiskole kjent som Hage. Navnet var ikke bare symbolsk, han tok imot sine disipler i en ekte hage, et sted der både menn og kvinner, frie eller slaver, var velkomne, noe som var revolusjonerende på den tiden. Hagen var et sted der ideer ble diskutert fritt, uten sosiale skiller, og der hovedmålet var å forstå hvordan man kan leve et godt liv. Det som gjorde hans filosofi spesiell var dens enkelhet og klarhet. For Epikur var all menneskelig handling basert på to prinsipper, søken etter glede og flukt fra smerte. Men dette var ikke uansvarlig hedonisme. Han lærte at noen gleder er verdt å forfølge, mens andre skaper nye smerter. På samme måte finnes det lidelser som kan unngås, og andre som, selv om de er uunngåelige, kan tåles med ro og aksept. Denne praktiske tilnærmingen skilte Epikur fra mange andre filosofer som brukte mye tid på abstrakte spekulasjoner. Filosofien hans var tilgjengelig, praktisk, og den tilbød verktøy for å finne ekte ro midt i livets kaos. I dag, over 2000 år senere, tiltrekker Epikur fortsatt enorm oppmerksomhet. På virale YouTube-videoer som Epicurus on Happiness eller 8 Life Lessons from Epicurus gjenoppdager millioner over hele verden relevansen i hans ideer. I en tid preget av konsumisme, konstant sammenligning på sosiale medier og kronisk angst, føles Epikurs ord som et friskt pust. Han minner oss om at vi ikke trenger å jage alt som blir presentert som lykke. Vi kan velge en annen vei, en vei med ro, ekte vennskap, refleksjon og takknemlighet for de enkle tingene. Gjennom denne videoen vil vi utforske noen av Epikurs sentrale ideer. Vi vil snakke om de ulike typene gleder og ønsker, hvordan man kan håndtere frykt, spesielt frykten for døden, verdien av vennskap og fellesskap, og hvordan man kan anvende disse prinsippene i dagens moderne liv. Gjør deg klar til å stille spørsmål ved det du alltid har trodd var essensielt for din lykke. Kanskje oppdager du at mye av det som i dag tynger deg, kan legges til side. Kanskje innser du at sann frihet ikke ligger i å ha mer, men i å trenge mindre. Hvis det er en idé fra Epikur som virkelig kan endre måten vi lever på, er det at ikke all list er verdt å følge. Ved første øyekast kan det virke merkelig, list er vel list, ikke sant? Men Epikur gjorde en tydelig distinksjon mellom gleder som virkelig gir oss lykke og de som binder oss til nye smerter. Han delte menneskelige ønsker inn i 3 kategorier: naturlige og nødvendige ønsker, essensielle for et godt liv, som mat, hyselig, hvile og vennskap. Moderat tilfredsstilt gir de fred og trygghet. Naturlige, men ikke nødvendige ønsker, gleder som kan gi tilfredshet, men ikke er essensielle,
som en spesiell vin eller ekstra komfort. Risikoen er å bli avhengig av disse gledene. Hverken naturlige eller nødvendige ønsker, overdreven rikdom, status, berømmelse eller makt. De tilfredsstiller aldri og skaper konstant angst. Denne inndelingen fungerer som et kart for å forstå hvorfor vi ofte føler oss misfornøyde, selv når vi oppnår våre mål. Tenk på hvor mange ganger du har trodd at du ville bli lykkelig hvis jeg fikk den jobben, hvis jeg kjøpte huset, eller hvis jeg fikk anerkjennelse. Og når du oppnådde det, var lykken kortvarig, og et nytt, større ønske dukket opp. Epikur advarer oss, sann lykke ligger ikke i å samle, men i å velge klokt hva vi virkelig trenger. Et av de mest siterte utsagnene fra Epikur er: hvis du ønsker å gjøre en mann rik, legg ikke til hans formue, men reduser hans ønsker. Dette budskapet er fortsatt populært fordi det går imot all moderne forbrukstankegang. Ved å redusere våre ønsker finner vi frihet og tilfredshet selv med lite. Enkelheten blir kraftfull, et brød, en kaffe med venner, solnedgangen, tilgjengelige gleder som ingen kan ta fra oss. Epikur understreker også at ekte rikdom ikke ligger i ytre luksus, men i kontroll over egne ønsker. Jo mindre vi er avhengige av ytre omstendigheter, desto friere blir vi. Dette konseptet lærer oss å prioritere det som virkelig betyr noe: ro, vennskap og ekte glede. Et av de sentrale prinsippene i Epikurs filosofi er vennskap. For ham finnes det ingen større glede enn å ha mennesker rundt oss å dele livet med. Vennskap er ikke bare selskap, men et skjold mot ensomhet og uunngåelige utfordringer. Tilstedeværelsen av pålitelige venner gir oss trygghet, emosjonell støtte, og viktigst av alt, lærer oss å leve mer fullt ut. Epikur mente at mennesket er naturlig sosialt. Isolasjon, ukontrollert ambisjon eller en konstant søken etter status kan skape angst, frykt og misnøye. På den annen side skaper det å dyrke ekte vennskap et trygt miljø for å oppleve livet, diskutere ideer og vokse som individ. Hage, skolen Epikur grunnla i Aten, var et sted dedisert til dette. Menn og kvinner, frie eller slaver, møttes der for å lære, reflektere og leve sammen i likhet. Ifølge Epikur avhenger vennskap ikke av antall, men av kvalitet. En liten krets av lojale venner er mer verdt enn folkemengder som ikke kjenner vår essens. Han minner oss på at lykke ikke ligger i å imponere andre eller samle følgere, men i å nære autentiske og pålitelige bånd. Disse båndene blir avgjørende for å møte frykt og vanskeligheter, og gir en fred som ingenting kan riste. I tillegg hjelper vennskap med å dyrke andre essensielle gleder. Å dele et enkelt måltid, diskutere ideer eller bare føle nærværet av noen som bryr seg, er mer verdifullt enn noen materiell luksus. Epikur lærer oss at ekte rikdom ligger i det vi allerede har, og at emosjonell velvære kommer fra enkelhet og menneskelig nærhet. Å anvende dette i dag betyr å evaluere våre relasjoner. I stedet for å samle venner på sosiale medier eller søke godkjenning fra alle, kan vi investere i noen få mennesker som virkelig betyr noe. På denne måten reduserer vi angst, øker tilfredshet og skaper et rom med tillit hvor vi kan være sårbare uten frykt. Et annet sentralt konsept i Epikurs filosofi er frihet, ikke friheten til å eie, men indre frihet. For ham kommer mange lidelser fra unødvendige frykter og ønsker. Blant de mest kjente er frykten for døden. Epikur hevdet at døden ikke bør fryktes, fordi når den skjer, eksisterer vi ikke lenger til å oppleve den. Å frykte døden er derfor irrasjonelt. Det er å bekymre seg for noe som aldri kan berøre oss. På samme måte fanger frykten for andres vurdering eller det sosiale presset for å oppnå urealistiske standarder oss. Epikurisk filosofi lærer oss at sånn frihet oppstår når vi forstår at vi ikke trenger konstant godkjenning fra andre. Ved å redusere våre unødvendige frykter og ønsker, frigjør vi oss fra usynlige lenker som hindrer oss i å leve fullt ut. Epikur fremhever også viktigheten av bevisst refleksjon over våre ønsker.
Ikke alle gleder gir oss lykke. Noen gleder kan fange oss i sykluser av angst, frustrasjon og avhengighet. Derfor deler han ønsker inn i 3 kategorier: naturlige og nødvendige, naturlige men ikke nødvendige, og hverken naturlige eller nødvendige. Denne distinksjonen hjelper oss å avgjøre hvilke gleder vi bør søke og hvilke vi bør unngå for å oppnå ro. Å anvende dette i moderne liv krever disiplin og bevissthet. For hver beslutning kan vi spørre oss selv: er dette ønsket virkelig nødvendig for min lykke, eller følger jeg bare eksterne forventninger? Hvis vi lærer å skille det essensielle fra det overflødige, kan vi leve lettere og unngå unødvendige lidelser. I tillegg foreslår Epikur en praktisk tilnærming: verdsett enkle øyeblikk og autentiske gleder. En spasertur ute, en meningsfull samtale, et øyeblikk med kontemplerende stillhet. Disse små opplevelsene gir varig fred, annerledes enn den flyktige gleden som forbruk og status lover. Friheten er dermed ikke å flykte fra veien, men å delta i den bevisst, og nøye velge hvor vi setter vår energi og oppmerksomhet. Vi har nå kommet til det siste punktet i vår reise gjennom Epikurs filosofi: hvordan anvende disse ideene i dagens verden. Vi lever i en rask tid, full av sammenligninger, sosialt press og konstante stimuli. Sosiale medier viser oss tilsynelatende perfekte liv, og forbrukermarkedet skaper kunstige behov som får oss til å føle at vi aldri har nok. Her er Epikurs tenkning mer relevant enn noen gang. Den første læren er enkel, men kraftfull: redusere unødvendige ønsker. I stedet for å jage rikdom, status eller ekstern anerkjennelse, fokuser på å tilfredsstille naturlige og nødvendige ønsker: mat, hyselig, hvile og meningsfulle menneskelige relasjoner. Når vi lærer å verdsette det essensielle, frigjør vi oss fra angst og frykt som ikke tjener oss. Det andre punktet er å dyrke enkle og varige gleder. Epikur lærer oss at små opplevelser, som et rolig måltid, en meningsfull samtale med en venn eller et stille øyeblikk med kontemplasjon, kan gi dyp og varig glede. I motsetning til kunstige gleder fanger de oss ikke, men gir oss frihet. Vennskap er en annen sentral pilar. Epikur hevdet at ekte vennskap er essensielt for et fullt liv. Det gir emosjonell støtte, sikkerhet og delte øyeblikk som gjør livet lettere. I en tilkoblet, men ofte ensom verden, er det et kraftfullt steg å prioritere ekte vennskap for å oppnå lykke. Kontroll over frykt er like viktig. Irrasjonelle frykter, som frykten for døden eller andres meninger, fanger oss bare. Å forstå at vi ikke trenger å frykte det uunngåelige, og at andres meninger ikke definerer vår verdi, er frigjørende. Ro oppstår når vi aksepterer det vi ikke kan endre og fokuserer på det som virkelig betyr noe. Til slutt minner Epikur oss om at lykke ikke handler om å ha mer, men om å trenge mindre. Den ekte rikdommen ligger i indre frihet, i evnen til å finne glede og tilfredshet i det essensielle. Ved å anvende disse prinsippene oppdager du at du kan leve med mer letthet, glede og mening, selv midt i presset fra moderne liv. Å leve på en epikurisk måte betyr derfor ikke å trekke seg fra livet, men å delta i det bevisst, velge det som virkelig betyr noe og dyrke meningsfulle relasjoner. Mindre er mer. Dette er budskapet som har krysset 2000 år og fortsatt inspirerer millioner verden over. Hvis denne videoen ga mening for deg, abonner på kanalen, aktiver bjellen og del med noen som trenger å høre disse ordene i dag. Og skriv i kommentarfeltet hvilken av Epikurs ideer rørte deg mest. Var det jakten på enkle gleder, verdsettelsen av vennskap eller oppfordringen til å leve uten frykt?